For halvannen uke siden så opplevde Piren Pub marerittet. Da kom kloakkvatten inn fra etasjen ovenfor. Og de har jobbet intenst for å reparere skaden og gjøre det rent til åpning i dag på 17. mai. Skål for 17. mai. Ja, det er en stor glede at piren har åpnet igjen. Jeg hadde ikke tenkt å egentlig filme hverken 17. mai-tog eller noen ting. Jeg trodde at kaffebloggen i dag skulle være bare ifra vår tur over den broen der. Men det kommer vel i morgen det da. Med mindre at jeg skulle få ånden over meg. Du vet, jeg er jo en sånn liten video. Jeg har en sånn fetisj der. Så kanskje det kommer i dag. Nei, i utgangspunktet så skjedde dette i går, altså i Stavanger. Så i utgangspunktet så er været ganske fint. Men det er ikke noe varmt. Det er en veldig, veldig kraftig vind. Så jeg er sikker på at ikke engang det avanserte vindstøyfilter vi har på denne telefonen klarer å eliminere. Endre inne på nærmesten for å handle litt mat. Altså, når jeg skal begynne å grille, så er ikke akkurat maten ferdig i det vi kommer. Det er da jeg begynner å fyre opp grillen, og som seriøs grillmester så må jeg si jeg bruker lange, lange tid på å få grillen klar til å legge kjøttet på. Det skal ikke være noe smak av opptenningsveske på min grillmat, nei. Jeg håper bare at vi ikke blåser vekk der ute på øynene. Vi får se når vi går over broen nå. Det blir sikkert kjøligt, for det er ganske kaldt altså. Dessverre, men heldigvis er det sol og fint vær ellers. Jeg håper vindstøyfilteret tar litt av støyen da, for ellers blir det gale. Men her er vi altså i korrupsjonshovedkvarteret, skal vi si det sånn. Altså Amok og de fikk noe lov å bygge opp det der bygget der. På grunn av at rett bak, der som dere nå ikke ser sjøen og ikke ser bybroer, der skulle det være en park for folk i Stavanger som skulle vare for evig. Og nå står det monsterbygninger der. Snakker monsterbygninger. Se denne forferdelige bygningen her. Ja, så har vi bybroer da som vi skal over. Og se disse stakkars små undertrykte trehusene. Se så fælt de har det. Nei, det var en gang et bra sted dette her, og med badedamm og det hele. Nå er det en badepytt, den er så liten at det er helt sprøtt. Nei, her har de virkelig klart å fucke opp hele bymiljøet, disse korrupte politikerne våre. Ja, vi elsker korrupsjon og penger. Nei, det kan du si. Altså, det er greit nok at de tar vare på en del av hermetikkindustribygningene. Men som Sendre nettopp sa, de har jo ikke malt opp ristlingen engang. Det er greit nok at Bergensen den yngre er kanskje et av verdens dummeste mennesker.
Nå må det være Røkke som sa det. Jeg støtter i hvert fall han uansett hvem det var. Men jeg synes det er respektløst overfor faren hans, som faktisk har betydd en del positivt for denne byen. Og der har vi jo den andre bygningen. Men heller ikke den har de malt opp sardinen på. Jeg synes det er tragisk. Ja, tidligere hadde vi hatt en fin utsikt til badedammen og sjøen og bybroen herfra. Og nå har vi monsterbygninger. De er virkelig stygge, altså. Det ser ut som et boligfelt for engelskmenn på solkysten i Spania. Eller noe sånt. Helt grusomt. Ja, nå begynner vi å nærme oss der vi kommer oss opp på bybroen. Og her er det noen som har gjort det litt løye, synes jeg. Jeg er Charlie. Nei, jeg er borderline, jeg. Den var god. God humor. Ja, det blåser noe fantastisk her. Så jeg vet ikke om dere hører et ord av det jeg sier. Men der er i hvert fall de to bjellanbyggene. Hvor de i det minste kunne hatt malt opp sardinen, sånn at den så litt fin ut. Ja, så er det denne berømmelige Pedersgade som kom inn i bildet. Den har jo blitt helt ødelagt av innvandring. Fullstendig ødelagt det. Jeg synes definitivt at alle tre sardinene her fortjener å bli malt opp. Nå er vi snart i ferd med å komme opp over badedammen. Jeg vet ikke om du kan se noe av badedammen fra bybruken lengre. Han har blitt så knøttlig. Og der ser dere de tragiske restene av badedammen, som en gang var et fint og stort rekreasjonsområde i Stavanger. Bakom Grasholmen også var det. Så de husene bak Grasholmen er jo helt på trynet. Og de husene der, de står midt i Amokoparken. Så dette er altså det verste korrupsjonsområdet i hele Stavanger. Med de derne to bjellandhusene uten oppmalte sardiner. Og så ser du Endre som står og filmer han også. In the ghetto, in the ghetto. Altså, dette er Amokoparken, tidligere sådan. Der er det noe som er helt for jævlig, synes jeg. Se dette her, monsterskibet. Altså, se hvor høyt det er i forhold til byen. Det må bli forbudt å komme inn her med cruiseskip, altså. Det er helt på trynet. Ja, jeg får ta et bilde innover mot Ryfylke, her i blæsten. Jeg håper at det går an å høre noe av det jeg sier i alle fall. Her er det. Det der er ikke så nesten voldtekt som jeg har fleipet om. Det der er voldtekt av 3. grad. Ja. Stavanger-politikerne er galne som ikke forbyr dette.
Ja, her i Amokoparken har vi sittet mange ganger og kost oss og sett på båtlivet. Nå er det adgang forbudt for vanlige folk. Nå må du være beboer for å komme derte. Strandlinjen er rett og slett sperret for Stavangers egen befolkning. Og løftet var at den parken skulle stå for all evighet. Begynner å forstå det nå. Her også var det før i tida et flott miljø. Det var akkurat å være på landet. Det var ikke gjort noen ting. Graset og blomstene vokste vilt. Du kunne gjøre hva du ville. Men noen har for mye penger, så de bestakk politikerne til å få lov å bygge ut hele området her. Det er gale. Altså, det er så mye gale her at det er helt sykt, altså. Helt sykt. Hele området er jo forbeholdt rikinger, sånn vanlige folk som meg og Endre, og andre vanlige sliter fra Stavanger. Det får jo overhovedet ingen glede av denne utbyggingen. Tvert imot, for vi kommer rett og slett ikke til det. De har sperret havnelinjer for oss, vi kommer ikke til sjøen. Det samme der i Amokoparken. Du kommer ikke til sjøen. Midt i bildet ligger Shipshape. Det er firmaet Hans. Lenge siden vi har snakket med Hans. Som jeg forstår, så har vi en interessant miljø. Bransje å være i. Ja, det skjedde jo et drap her for en del år siden. Tina Jørgensen. Hun ble jo funnet med borekjerker. Men det blir antatt at hun ble drept under bruen. Rett ned forbi det taxiskiltet. Og deretter fraktet det borekjerket. Nå har de gjenåpnet saken, så det blir jo spennende å følge med om politiet klarer å gjøre noen ting denne gangen, da. Jeg tviler. De er jo jevnt over utrolig talentløse, disse politifolkene vi har i Norge. Midt i bildet nå så ligger den gamle ærlige brann. Både med og med. Det var greit å ha en utskjøring. Jeg snakker på det. Jeg ser for dere at det har blitt bygd en kai mellom de to holmene i bildet der.
veteranbåten Nøkk. Jeg har nok vist den før da, men for ordens skyld så er det den som ligger innerst. Det er tragisk at de ikke engang bruker den på 17. mai, som det han egner seg best til. Fontene! Det er en fantastisk fontene. Ja, det er ikke så mye å si om dette, bare at det er en av utsiktene fra Buøy. Nei, vi har ikke kommet til Buøy enda. Over denne broen her kommer vi til Buøy. Men nå kan vi i hvert fall med rette og hevde å være på Buøy, eller kanskje 10 meter over Buøy da, siden vi er på broen ennå. Jeg bare tenkte å vise ennå et bilde av hvordan Stavanger blir voldtatt av store, stygge båter. Dette må da bli satt en stopper for, altså. Vi kan ikke ha det sånn. Gamle, ærverdige Rosenberg Verft. Det har jo betydd mye for Stavangers utvikling. Opprinnelig så lå det på andre siden av fjorden. Sånn, det er ikke så veldig langt ifra der du ser kuppelhallen i bildet. Den plassen heter Rosenberget. Men det er da sprengt helt vekk. Det er ikke noen ting igjen av Rosenberget. Og Rosenberg Verft ble da flyttet her til. Aktiviteten er ikke så stor som den var i gamle dager. Men det er fremdeles aktivitet der. Litt da. Ja, den klokka den går ikke. Og ingen skilt på hvem som er ansvarlige for stedet. Dette var jo da innsjekkingsbua til Rosenberg Verft, der alle måtte innom og stemple når de skulle på jobb. Området her, Hundvågskrossen, har i flere år nærmest vært helt marerittaktige på grunn av denne hørende sinnssyke tunnelen. Og nå kan man altså ikke komme oss fram på normal vis. Som om ikke akkurat turen er for... Altså, den er ikke spesielt kort. Men nå vil jeg altså at vi skal gå en helt annen vei for å komme oss frem. Ja, ja, det er ikke noe annet enn å gjøre det, da. Men vi skulle ha vært fremme for lenge siden. Jeg kommer i hvert fall tettere på Rosenberg siden vi må gå omveien her. Dere har hørt en sånn chemtrails. Så der. Der er det et fly som slipper ut det. Chemtrails. Det er ikke noe bra for miljøet. Ja, nå har de fått oss opp på et kunstig fjell de har bygd. Nå holder de på å bygge en gangbru i tre. Så er det veldig spesielt ut. Og så kan vi komme oss nedover til Hundvågskrossen om sider. Helt utpeste og en time på etterskudd. Ja, ja, det er jo 17. mai. Men for å si hurra for 17. mai eller noe sånt. Ja, da er vi nesten fremme. Endelig klart å komme oss til krossen. Her er en pizzabaker. Så er det litt mer menneskelige enn den på Storø. Så her sitter de inne og spiser. Den på Storø er helt på trynet, så bare har ståplasser. Jeg synes jo at alle de bygningene som står nede i Hundvågskrossen der, Helges meny og alle boligene ser forferdelig stygge ut,
men nå holder de på å sette opp noe som nesten tar kake. Dette kommer til å se stygt ut. Vi skal se hvor nær den fine bebyggelsen det ligger. Stakkars folk som får noe sånt til nabo. Se så stygt! Helt utrolig ille. Skal jeg vise deg noen som er heldige her? Se på der. Huset der. Flott. Huset der. Nydelig hus. Fin utsikt. Men hva kommer her? Jeg synes at det de har gjort nede hos Andan er jo heller ikke noe særlig fint. Det er vel omtrent det siste vi får se på denne videoen før vi slutter. Det er jo noen hus her som ser direkte smakløse ut. Altså, hva er noe dette for noe da? Hurra for 17. mai, sier de her. Ja, vi elsker det norske storting som det stiger frem. Med alle som koser seg midt på jordet. Ja. Nei, sorry. Jeg skal ikke lage noen parodi på nasjonalsangen, men jeg synes politikerne er en parodi på seg selv. Jeg synes snart er det på tide at politikerne kommer ut, og regjeringen spesielt, den norske juntaen, at de kommer innrømme at de egentlig bare er et parodiprosjekt. Og det som startet sangen med «Ja, vi elsker flesk og pølser» og sånn det sagt. Du tror det ikke før du får se det, sa TV 2 før i tider. Men her tror jeg ikke hadde hjulpet med en DVD-plate en gang når det gjelder det de har satt opp der som Andan hadde skraphandler og skipshoggeri. Det er ikke det at det var så voldsomt fint det heller da, men dette her er ikke noe særlig bra. Neida, jeg tror ikke du får det før du får Blu-ray. Dere får ha en riktig god dag. Jeg vet ikke om det er i dag eller i morgen. For dette, jeg vet ikke hva tid jeg laster opp dette. Egentlig er det beregnet å laste oss opp i morgen, men jeg er vel sikker på at jeg kommer til å laste det opp i dag. Så da får jeg bare si en riktig god dag, uansett hva slags dag det er. Det er i hvert fall fint 17. mai vær. Så hvis det er 17. mai, så får dere ha en riktig god 17. mai. Og en god dag, som sagt, uansett hva for en dag jeg laster det opp.
Nei, du vet, før kunne du stole på stoler. Ja. Nå... Kom og vise oss, kom og vise oss. Jeg bare sier, i dag så heter det stol. Jeg bare lurer på... Kom igjen, gi en helvete. Kom igjen, gi en helvete. Hvem, vis hvem som skjer nå. Jeg prøver så godt igjen. Vis hvem som skjer nå. Jeg prøver så godt igjen. Hva er en stol? Nei, du kan ikke stole på. Ikke det der, ja. Faen, ikke stole på. Det der faen ikke er stole. Gjør sånn senere. Ta gulvet. Endre, kan du komme hjem? Nei, takk. Jeg står. Så tenkte jeg vi kunne se litt på barnetoget fra Stavanger i dag, helt til slutt i denne videoblokken. Ja, vi har jo bare en beslutning frem til vi tar en annen. Jeg hadde aldeles ikke tenkt å filme noe 17. mai-tog i dag. Men piren er åpnet. Så vi tenkte vi skulle starte dagen på piren. Og så gikk jeg nå forbi dette her med 17. mai-toget også. Jeg synes det var dumt å ikke filme litt. Men nå er det ned på piren. Thank you.
Sasha, det er nok det. Sasha! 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 Hæ? Har du innvendinger mot oss i Kleveland? Altså, det er greit å spille gitar, men fy faen. Her er NRK Dagsnytt klokken 12. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube klokken 12. Imagine there's no heaven. If you don't have any art, you're pretty much lost.